Det en liten diamant som jeg tror det mulig å få så stor interesse for at investorer som i dag har sine hovedkontor, eller store kontorer i Arendal og Kristiansand, vil med et nytt arbeidsmarked som skyldes veien E18 her oppe, vil vurdere å legge en stor næringsmessig kontorbedrift til dette området, som kan sørge for at området får en grunnlast hele året rundt, som vil gjøre det attraktivt også å lage på en måte små butikker og dill og dall og kaféer og så videre og så videre. Det tror jeg mulig. Jeg tror faktisk det mulig å tiltrekke seg investorer fra Oslo og kontorer fra Oslo. Jeg tror det mulig å tiltrekke seg arkitekter som de verdens beste, og i hvert fall Norges beste arkitekter, som vil kaste seg på den oppgaven sammen med en investor. Og hele den prosessen med å få frem 8 forslag og få investorene til å legge ned millioner av kroner i Oslos vedkommende på denne utviklingen, det kostet ikke Oslo Havn 5 øre. Alle tok risikoen på egen regning, fordi gevinsten som de så i den andre enden ved å få dette oppdraget, både arkitektene og investorene, var så stor at de var villige til å ta den risikoen. Ja, jeg fortsetter. Filipstad et annet område i Oslo, og jeg har sånn før- og etterbilder der også. Dette bildet av Filipstad. E18 kommer inn her, rådhuset her inne, her på en måte kjolene, og dette Filipstad. Det var sånn det så ut før vi begynte, og det sånn det ser ut etter at vi ferdig. Det helt likt. Det har ikke skjedd noe på 10 år, 12 år, ingenting. Det en planmessig katastrofe etter min mening, at man ikke da greier å utvikle så sentralt område på da 10-12 år. Og det en annen læring å ta med seg, hvor på en måte fast kan planprosesser sette seg når man ikke har kraft til å kjøre gjennom planprosesser. For til syvende og sist så må også de som grunneiere og som eventuelt står for utviklingen eller som forsøker å være motoren i utviklingen, de må ha med seg formalapparatet til syvende og sist. Det dessverre ikke mulig å bygge uten byggetillatelse enda, men så man må ha med seg på en måte reguleringsplaner og byggetillatelse. Og så nå det til og med slik at man må ha områderegulering og eventuelt regulering og byggetillatelse. Og det tar uhyggelig med tid. Slik at en annen erfaring fra Oslo at det ikke umulig å sette seg fast, og det ikke skjer noe som helst. Og vi leverte reguleringsplanen for Filipstad i juni 2006. Den da bare 6 år gammel. 6 år siden vi leverte en ferdig reguleringsplan som vi mente kunne starte og få utviklingen på Filipstad i gang. Det var reguleringsplanen vår, illustrasjon av reguleringsplanen. Og den planen som nå kommer, hvis den noen gang kommer ut av plan- og bygningsetaten, de har nå lovet at det skal komme sin innstilling i løpet av før påske 2013. Det betyr før sommeren 2013. Det har tatt 7 år fra vi leverte dette. Og den planen som til syvende og sist kommer til å bli vedtatt i Oslo kommune, den kommer til å være 95% lik den planen vi vedtok, eller som vi sendte inn i 2006. Den hevningen av eventuell kvalitet eller nyskapning som har skjedd i løpet av disse 7 årene, kommer til å være tilnærmet null. Men det en annen særtrekk ved disse prosessene, det at plan- og bygningsetaten har ikke noen nåverdiberegning, slik at enhver forsinkelse koster ingenting. Koster ingenting for plan- og bygningsetaten. Det helt kostnadsfritt. Og så skulle man da tro at kvaliteten på arbeidet og kvaliteten på tankene steg eksponentielt etter hvert som man utsatte prosessen. Men i praksis det nesten motsatt, min erfaring. Ingen kritikk mot noen spesiell, men erfaringen dårlig. Reguleringsplanen så sånn ut, som kan se ut nå også. Den bestod av 3 hovedelementer. Den bestod av noe som heter Hans Jægers kvartal, som en utvidelse av byfunksjonen, eller sentrale bydistriktet. Så det en ny fergeterminal, og så det på en måte et parklandskap mot sydvest. De hovedgrepene kommer til å være der fremdeles. For å more folk litt, så hadde vi noen ideer om hvordan parken kunne se ut, en flytende park. Det ble selvfølgelig alt for radikalt for plan- og bygningsetaten, så den jo tatt ut og etablert en sånn vanlig sånn park med fastland og stein og alt mulig sånt. Vi synes dette var ganske morsomt. Dette basert på betongteknologi fra offshore. Bare tauer inn, støper det bort til Fredrikstad, tauer inn og lager park opp på betongen. Hvorfor ikke? Og sånn våre stupetårn.
fikk vi heller ikke gjennomslag for. Det liksom for radikalt. Og det litt morsomt da, at den som radikal, det treige havnevesenet, og de som burde være radikale, og som burde på en måte inspirere til å tenke nytt, det da, burde være plan- og bygningsetaten, men etter min mening det ikke I Oslo. Så for å få litt fart på diskusjonen, siden det ikke skjedde noe særlig, så lanserte vi planen om å legge et stort hotell ytterst på Bjørknes, så på 200 meter, som vi ikke har hatt så mye av I Oslo, siden Oslos debatt stort sett går på at det ikke skal høyhus, så hadde vi håpet om at det I seg selv skulle skape så mye sinne at de I hvert fall fikk en plan for å hindre at dette kom for fort av gårde. Men det håper ikke det heller. Men vi har da levert en revidert regleringsplan, og vi har tatt inn det hotellet. Så vi får se. Det får politikerne avgjøre. Igjen så det dette med å få frem alternativer. Til syvende og sist så det politikerne som avgjør. Det blir kommunestyret I Grimstad som kommer til å avgjøre om det blir et 200 meters hotell her eller ikke. Det ikke sikkert det blir det. Men det de som må avgjøre det. Men de må ha noen alternativer. Hvis de ikke har noen alternativer, så blir det jo bare å beta liksom det ene treige forslaget som kom fra Rimis arkitekter. Som bare opptatt at det skal være så billig som mulig. Det realiteten. Så du må få opp alternativene, og når du har alternativene, så må du velge. Og så må vi andre, vi må da akseptere valgene. Men når politikere ikke har noe å velge mellom, så blir det liksom sånn, det bare en ting som mulig, og det det trege forslaget som blir levert inn. Og alle utviklere I utgangspunktet ønsker å bygge så billig som mulig og tjene så mye som mulig. Og det viktig å være klar over som aktør. Og det vi veldig klar over, at sånn de aktørene som kommer inn på våre tomter, så vi nødt til å forsøke å holde orden på det. Grimstad havn. Kan Grimstad kommune provosere seg selv? Så jeg forsøkte å gå inn på hjemmesiden og se hvor havnen ligger, hvis havnen skulle være en aktør. Og da fant jeg ut på denne siden at havnen ligger under start, organisasjon, samfunn, miljø, kommunaltekniske tjenester, og under kommunaltekniske tjenester så ligger Grimstad havn. Det ser liksom ikke ut som en maktposisjon å bygge... og bygge aktivitet rundt. Jeg skal ikke si noe om de som står der som leder for Grimstad Havn, eller Grimstad Havns organisasjon, eller på andre måter. Men jeg vil nok inspirere kommunen til å tenke aktørbildet. Fordi hvis alt foregår innenfor den sektoren der sånn, så tror jeg rett og slett at kreativiteten kommer til å synke, og valgmulighetene kommer til å reduseres. Man har godt av noen sånne kreative fremmedelementer. Jeg vet godt at I Oslo så det klart at Oslo, det ingen mening at Oslo Havn skal være den største byutvikleren I moderne tid. Det jeg helt enig med dette. Men I mange land var bedre, så får man ta det skrapet vi hadde, som var Oslo. Og så får vi på en måte bidra så godt vi kan. Og dere trenger noe tilsvarende. Dere trenger noen som på en måte kan være en motor utenfor disse kommunale, litt ordentlige systemene. Oslo Havn kommunalbedrift, jeg innrømmer det. Men vi ikke kjent for å være spesielt ordentlige. Og det trenger dere også. Hvis ikke, så har det en tendens til at dette dør hen I papir. Og det ingen som tar noen initiativ og sparker I gang. Så mitt alternativ selvfølgelig sånn som det I Oslo. I Oslo så står det start, og så står det Oslo kommune, og så står det Oslo havn. Så. Yeah. Så det må reorganisere litt. Må tenke litt. Behøver ikke være havn, men det kan være noe annet. Og tenke et eller annet utbyggingsselskap eller noe, men så må dere slippe det så løs at det på en måte får lov til å bevege seg. Bjørvika, førbilde. Bjørvika, der Petter og jeg enige. Der, må ta det ene punktet også da. Nemlig at det som kommer nord for Dronning Eufemias gate, som kommer her sånn, som blir bygget her, en katastrofe for gateplan. Det da bygget av Oslo Øyes utvikling, som ikke har noe med Oslo Havn å gjøre. Men vi helt enige om det, altså vi opptatt av disse verdiene, og vi opptatt av tilbakeføre verdier. Grunnen til at vi da lager en hel kontorrekke sånn, med kontorer helt ned til bakkeplan, stort sett overalt, unntatt noen få steder, det selvfølgelig profitt, profitt, profitt. Og så være helt ærlig på det, det ingen annen grunn til at vi skal gjøre det, enn at vi skal maksimere profitten, og det gjør det. Selv om det da på en måte hovedsakelig da statlige organer. Fordi de pengene de får ut av den profitten skal de da tilbakeføre til NSB, så de kan kjøpe flere jernbanevogner. Greit nok. Men det at de gjør det på den siden, krever ytterligere tiltak fra vår side, for vi eier alt på den andre siden av veien. Vi eier på sydsiden av Dronning Eufemias gate.
Så når de da lager en dev kontorrekke her sånn, dette vi enige om, dev kontorrekke her sånn, så vi nødt til, for å sprite opp området, så vi nødt til å ta det en av de beste tomtene som nemlig den tomta som her, og konvertere den til 500 studentboliger. Så vi kommer til å bygge 500 studentboliger midt på den beste tomten I Oslo, som den høyeste grunnkostnaden, og som kommer til å gjøre at vi taper massivt med penger. Det ikke mulig å få dette å gå rundt. Det bare tull. Men det en av de måtene vi har for å skape liv inn I området. Ja, da kommer det 500 studenter. Ja, 1000 da, siden de deler seg, de fleste av det, men noen. Så da kommer det 1000 studenter midt inn I dette området, som ellers bare på nordsiden kontorer og kjedelige bylandskap. Ok. Liksom det vårt lille håp om at vi kan være med å sprite opp. Men du hadde aldri fått en privat grunneier til å gjøre det som Oslo Havn nå gjør. Og det en del av det liksom tilbakeføre verdiene. I praksis så det Oslo kommune. Til syvende og sist har vi jo nakketak på undertegnet. Hvert fjerde år så blir jeg liksom ristet og spurt om jeg skal gjenvelges eller ikke. Jeg har en eller annen merkelig grunn så blir jeg gjenvalgt. Men de har jo nakketak på havnen hvis det noe de vil. Og Oslo kommune gjennom en prosess kom da frem til at ja, vi ønsker studentboliger I dette området. Og da gjennomfører vi det. Hadde det vært en privat grunneier som eide dette, så ville han sagt at det hyggelig at du ønsker det, men glem det. I reguleringsplanen står det at byggehøyden 32 meter, og det kontor og boliger, og det bygger jeg. Skit I det studentboligene. Det ikke aktuelt. Så det en annen erfaring fra dette, som også verdt å ta med seg. Det når vi begynte I Bjørvika, så var det ingen som visste hvem som eide var. For det fantes ikke noen gode oversikter av hvem som faktisk hadde gårds- og bruksnummer, eller det fantes ikke gårds- og bruksnummer engang I store deler av dette, langt mindre hvem som eide var. Og da sa vi at forutsetningen for at vi skal gå inn I en prosess I Bjørvika, som et utrolig komplisert område, det at vi må få sparket ut fra de operative organene, de mest, eller de største treggingene, og det kommunen og staten. Så kommunen og staten eier jo store andeler av dette. Og vi sa at hvis dere skal være med, så gidder ikke vi være med. Fordi det bare herk å ha dere med. Og det sa vi. Fordi prosessen helt annerledes I et kommunal forvaltning enn det kan være I en organisasjon som du bygger opp til å ta vare på et område. Derfor ble det bygget opp en egen organisasjon for dette området. Noe som heter da Bjørvika Utvikling. Bjørvika Utvikling har et datterselskap som heter Bjørvika Infrastruktur. Og det de som bygger all infrastrukturen. Vann, vei, kloakk, tele, IT, internet, whatever, det bygger det. Dette et ekstremt komplisert område. Jernbanen til Sverige tas ned fra en skrent og puttes ned på kaja, puttes opp igjen. Mosseveien tas ned og puttes opp igjen. Det 90 meter ned til fjell. Det finnes ingen infrastruktur, ikke vei, vann, kloakk. Veiene går om hverandre, ramper rives og bygges, og så videre og så videre. Det går helt perfekt. Det helt utrolig. Det ikke noe. I praksis det faktisk ingen store gjennomførings, hverken skandaler eller problemer. Det hadde vi hatt hvis vi hadde hatt en haug med grunneiere her oppe som slåss om hvordan det skulle være. Nå det slik at Bjørvika Utvikling bestemmer alt. Den ene delen av grunneierdelen, som altså Oslo S Utvikling med Entra, Rom og disse, og vi har full kontroll på all infrastrukturutbygging. Vi bygger alt, har ansvar for alt. Dermed det vi som prioriterer rekkefølge, vi graver ikke to grøfter etter hverandre. Vi graver en grøft, og den grøfta blir sånn som den skal bli, og etterpå kommer de som skal bygges på toppen. Dette en erfaring som da I og for seg nedfører seg I reguleringsplanen, og som så medfører en ganske kraftfull gjennomføring. Det må man kunne si. For kraftfull, kanskje. Men det gjennomføres, og dette et ekstremt komplisert område, men det grepet man tok fra dag 1 på organisasjonsstruktur, det har vært en grunnlag for den suksessen. Så har det vært diskusjoner om høyden på husene, og så videre, og så videre. Det kommer sikkert til å bli mange diskusjoner videre fremover. Men, vi har det samme problemet, tror jeg, her. Fordi du kan ikke få dette området her til å spille sammen I et stort, fornuftig grep, uten at du har en organisasjon som kan gjennomføre det. Og du kan ikke gjennomføre det på tvers av de som sitter på rettigheter I dette området. Og derfor må du tenke gjennomføringsorganisasjon før du tenker på hva du faktisk skal gjennomføre. I Bjørvika så tenkte vi organisasjon først, og så sa vi, ok, fint, nå har vi organisasjonen, hvordan skal dette rukle se ut?